Simil er et perfekt treningsapparat for deg som ønsker å gå turen, eller bare rett og slett ønsker å øke stakekapasiteten din. En liten detalj som jeg liker ekstra godt med Simil, det er at du har muligheten til å feste en strikk i hofta, som gjør at du også blir nødt til å bruke beina ved hvert stavtak, og det gir en dobbelt treningseffekt etter min mening. Denne her funker veldig, veldig bra for meg, og jeg er ganske sikker på at den funker bra for deg også.